Jeg er i gang med min handlerunde og har fått låne denne bærbare handlekurven her til å ha varene oppi. Men dersom du har mer omfattende innkjøp på gang, så er du velkommen til å låne en mer romlig handlevogn som denne her. En liten kuriositet. Dersom du har småbarn, kan de plasseres i dette snedige lille barnesetet. Vi skal ha dagens tredje nøtt. Den får du av Esten Skarnes. Her er påskepreik. Inne på butikken her har jeg kjøpt to brød og fem fisk. En gang i tida så levde det en kar som klarte å mette 5000 mennesker på akkurat dette greiene her. Og maken til mirakelmann har ikke levd siden. Men i dag så finnes det fremdeles folk som lever av å forbløffe publikum med å utrette små mirakler. I dag skal jeg møte en tryllekunstner. Og jeg vil finne ut da, er det mulig for en tryllekunstner å tro på mirakler? Er det bare tryllehåndboka som gjelder? Eller finnes det et eller annet triks som du må leite i en helt annen bok for å finne svaret på? Bli med. Hei du, her er han Stein nå. Gleder meg. Se, her er utstyret. Her er litt av hvert, vet du. Han må ha det når det er jøgli. Det er temmelig tøft, altså. Ja da. Så det har du midt i stua her, altså. Det har du midt i stua, vet du. Er det mulig å få et lite tryllesjål? Nå tar jeg flasken her sånn, og ser dere det. Og så tar jeg glasset her sånn, og setter ned der. Og skal vi se hva som har skjedd nå da. Nå skal jeg prøve å få det tilbake igjen. Da tar jeg flasken der og setter der. Så tar jeg glasset og setter der. Og så sånn, det er glasset kommet dit, og flasken er kommet dit. Det der er lureri. Ja, det er lureri. Neida, det er som det skal være det. Sånn, ja. Arn Steino. Ja. Det er artistnavnet ditt. Det er artistnavnet mitt. Men for du heter, du er døpt, er det lov å spørre om hva du egentlig heter? Eller er det liksom, er det hemmelig? Nei, i grunn ikke. Jeg heter Arnstein. Ja, riktig, så du heter Arnstein, ja. Og så er O bare, den har du lagt til som en sånn, så det er riktig. Ja. Den er ikke dum. Nei. Man kan lære seg å sage opp et kvinnefolk i to og sette sammen igjen, og så er det fin. Ja, det kan du lære. Det kan hvem som helst lære seg. Ja, ja da. Kan hvem som helst lære seg å spikre en kar fast i to bjelker, henge den opp et kors til en dauer og putte den i grava, og om to dager senere få den opp og så er den frisk som er loppe? Nei, det tror jeg ikke. Det går ikke an? Nei, det tror jeg ikke går an. Nei. Så der har du et mirakel? Der har du mirakel eventuelt. Ikke sant? Tror du på mirakelen? Nei, jeg tror ikke på mirakelen. Så selv om det ikke er en naturlig forklaring, så tror du ikke på det, altså? Nei. Jeg mener at alt har en naturlig forklaring. Er ikke det litt kjedelig når du er tryllekunstner, da? Ikke tro på mirakler? Skulle tro at du var litt mer, at du var litt sånn, alt er mulig? Nei, man skal ikke føre folk bak lyset heller. Ikke sant? Har du noen forbilde innen trylling? Som de fleste norske har, så er det Arnardo. Arnardo? Den har nesten alle de norske. For i dagens påskenøtt skal vi fram til navnet på en annen tryllekunstner som for mange tusen år siden i det gamle testamentet ved litt hjelp av han der oppe klarte å dele Rødehavet. Vet du hvem det er? Ja, ja. Ikke si det. For det er nøtta vår i dag. Om ikke du vet det, kan du prøve med et hokus pokus. Takk for at du så på. Kos deg videre i kveld. Esten var altså ute etter navnet på en bibelsk tryllekunstner. Hvem var dette? Navn på fem bokstaver.